Det er kjempetidlig morgen her ved Lake Edward i Uganda. Og her er jeg på glamping på noe som heter Bush Lodge. Dere kan få ta en liten titt inn i rommet mitt. Det er ganske primitivt med utedo og sånn. Og ikke noe speil. Så det betyr da at jeg er nødt for å sminke meg uten speil, og det har jeg aldri gjort før. Så dette her kan bli spennende. Jeg har skjønt at som blogger så må man liksom ha en sminkepost. Så nå skal jeg ta en sånn naturlig sminkepost for dere. Da begynner vi med Clinique's Even Better Foundation. Nå skal det sies at jeg har 30 års erfaring med sminke, sånn at men foran speil. Så det her blir spennende, for det er første gang jeg gjør det uten speil. Men jeg har jo en tro på at jeg har en viss føling på hvor ting skal. Og dessuten så er det ikke sånn kjempefarlig, fordi at de eneste som skal se meg i dag, det er familien min. De er vant til å se meg uten sminke også, så det er ikke så farlig. Og så er det flodhestene, krokodillene, elefantene, leopardene, kanskje løvene hvis vi er heldige. Så får vi se hvordan det går med denne sminken. Sminke er viktig. Jeg begynner med en eyeliner fra Rimmel. Her gjelder det å holde tunga rett i munnen. Hvis dere hører noen lyder i bakgrunnen, så er det flodhestene som sier god morgen. Vi har flodhester rett nede i sjøen her. Og de har sagt til oss at om kvelden så kommer flodhestene, krokodillene, kanskje elefantene og kanskje hyenene opp og spiser her, midt her vi bor. Det vet jeg ikke helt hva jeg... Nå følte jeg kanskje at det ble litt skjevt. Litt mer her. Jeg prøver å forte meg litt da, for de andre sitter og spiser frokost. Det er jo ingen andre som driver og sminker seg for å dra på safari. Og så er det vanskeligste er mascara. Jeg bruker en Lancôme Grandiose. Det som er kult med den er at den har sånn bøyd tupp. Så den er veldig fin til å få mascara på alle vippene. I hvert fall på overvippene. Nå føler jeg at jeg søler fælt. Vanskelig å vite da, uten speil. Men her pleier jeg å søle litt. Her. Ja, der sølte jeg litt. Nå kan det hende at dette blir helt grusomt, men det er som sagt ikke så kjempefarlig, for det er bare dyrene som skal se meg. Ok, snart ferdig med overvippene. Jeg gidder ikke to lag eller noe her, fordi at man er jo tross alt på safari. Nå er det full aktivitet ute i Lake Edward. Jeg hører flodhestene som snakker til hverandre. Og jeg hører fuglene. Og så, oi, nå glemte jeg. Det er, mens jeg er i gang her, det er Spectacular Mascara fra Helena Rubinstein til undervippene. De er litt kortere, så da må jeg liksom jobbe på en litt annen måte. Håper jo at, au, jeg håper dette blir bra. Det er ikke lett det her uten speil, altså. Sånn, cirka. Og så er det leppene. Man gjør det enkelt her ute i bushen. Det er ikke noe... Jeg tror rød, det er bra for elefantene. Det er ikke så farlig hvordan man ser ut. Sier jeg. Nå sminker meg her klokka 6:30 om morgenen. Lipliner. Akkurat det her er jeg veldig god på. Tipset her, det er også å bevege hodet, som dere ser, og ikke hånda. Kanskje en kombinasjon av begge deler. Ja. Takk fra Bortebest i Uganda.